Fredrik, er du klar for valget? Absolutt. På tirsdag så er det for kjent. Det er det. Hva er viktig å huske på nå? Hvis man vil ha Erna som statsminister, så må man stemme Høyre. I Vestfold er det tight. Det er en riktig død. Og det er historisk valg vi står overfor. Det har aldri vært borgerlig regjering uten noe borgerlig flertall fra Vestfold. Det viktigste er at du bruker stemmeretten din. Kom deg til valglokalet på mandag, uansett vær, og stem. Hva skal du stemme? Erna, selvfølgelig. Da gjenstår bare å si en ting. Godt valg! Stem Høyre på mandag.